I disse dager så starter seksåringer og en del femåringer på skolen, og jeg ønsker dere lykke til med skolestarten. Og i 25 år så har seksåringer startet på skolen. Den såkalte Reform 97, eller seksårsreformen, innførte skolestart for seksåringer og et 10-års grunnskoleløp. Rødt ønsker seg en skole med mer praktiske estetiske fag, som tar mer hensyn til at barn har behov for å lære på ulike måter enn å bare sitte ved en skolepult. Vi vil ha større lærertetthet og mindre klasser, og vi ønsker å reversere seksårsreformen. Vi vil at det første året skal være et førskoleår med vekt på lek og læring og muligheten til å være barn i større grad enn mange barn opplever i dag. Det var kort oppsummert om seksårsreformen.